Hei! I denne modulen så skal vi se nærmere på vurderings- og eksamensordninger i høyere utdanning. Og i denne lille videoen her så skal vi gi en liten oversikt over hva denne modulen inneholder og hvorfor vurdering og eksamen er så viktig. Det er kanskje lurt å gi et lite kort historisk tilbakeblikk på eksamen hvis vi skal skjønne hva som er utfordringene i dag. Hvis vi ser tilbake til 1990-tallet, så var det veldig mange ulike internasjonale evalueringer av norsk høyere utdanning som påpekte at i Norge der hadde vi en veldig sterk fokusering på eksamen, og kanskje ikke fullt så mye på studentenes læring. Ofte var det slik at når man kom til universitetet i gamle dager, så logget man inn på universitetet, man gikk kanskje på noen forelesninger, tok ut studielånet sitt, og så kom våren, og så kom de store eksamene, og man fikk denne skippertaksmentaliteten. Kvalitetsreformen var jo egentlig en reform som skulle endre på dette. Det var en reform som foreslo en ny type studieorganisering i sektoren. Ambisjonen var rett og slett å få til mer kontinuerlig studentlæring. Student-lærerkontakten skulle bli mye bedre, og man ønsket å unngå en slik praksis der skippertakene dominerte hele tiden. I etterkant så har vi egentlig fasiten på dette. Det er gått noen år siden implementeringen av kvalitetsreformen, og det vi har sett er at kvalitetsreformen absolutt har satt sine spor i norsk høyere utdanning. Det vi ser er jo at de store fagene de er blitt splittet opp kanskje, og lagt i mindre emner, og kanskje har det gitt en mer kontinuerlig jobbing med studiene, men vi har fått et lite paradoks. Vi har nemlig fått flere eksamener i høyere utdanning enn noen gang før. Hvis vi ser nærmere på eksamen, så ser vi også at det er et arrangement som egentlig er et møtested for veldig mange ulike interesser. Hvis man spør studentene i dag, så er de ofte veldig skeptiske til måtene eksamen foregår på. På veldig mange læresteder og på veldig mange universiteter så ser vi fremdeles at penn og papir er det viktigste redskapet når man skal eksaminere studenter. Studentene på sin side de sier at penn og papir det bruker vi ikke lenger. La oss få noen moderne eksamensformer som faktisk reflekterer det vi skal gjøre i arbeidslivet senere. Hvis man spør vitenskapelige ansatte, så får man kanskje en litt annen type melding. Hos veldig mange forelesere så møter man av og til en slags oppgitthet over at studentene bare er opptatt av eksamen, og ikke på hva faget handler om, og ikke på hva det interessante de faktisk foreleser om. Spørsmålet er jo her selvfølgelig hvorvidt problemet er måten man foreleser på, eller måten eksamen er utformet på. For hvis man utformer eksamen på en annen måte, slik at det faktisk reflekterer det lærerne vil at studentene skal kunne, ja, men da er det jo ikke noe problem at studentene faktisk er opptatt av eksamen. Snarere tvert imot. Sett fra administrasjonen sin side ved mange universiteter og høyskoler, så er eksamen mer et administrativt anliggende. Det er ofte ganske kostbart, for vi gjør ganske mye eksaminering i høyere utdanning. Det er veldig tidkrevende, og det er kanskje en behov for en effektivisering også av måten vi tenker omkring eksamen på. Men hvis vi har lyst til å tenke nytt omkring eksamen, så er det jo veldig viktig at vi tenker også på ja, men hvordan kan vi da bruke eksamen og vurderingsordninger til å stimulere mer til effektiv læring. Her kan forskningen gi oss en del svar. Ser vi på hva forskningen sier om koblingen mellom vurdering og eksamen og studentenes læring, så ser vi på en måte at jo, studentenes læring er avhengig av veldig tett student-lærerkontakt og tilbakemelding. Vi vet at samarbeid mellom studentene, såkalt peer learning, faktisk er veldig, veldig viktig. Og så vet vi også at en eller annen form for aktivisering av studentene faktisk er av stor betydning. I våre dager så er det jo slik at forelesninger av og til blir sett på som veldig passiviserende, men hvis man spør en som er opptatt av læringsforskning, så vil man jo si at jo, til og med i en forelesningssetting, så er det en viss grad av aktivitet hos studentene.
Spørsmålet man kan stille jo selvfølgelig om andre typer undervisningsformer kan stimulere til enda mer aktivitet og kanskje enda mer læring hos studentene. Men sett i et vurderingsperspektiv da, så handler jo dette også om at du som foreleser må gi og komme i en dialog med studentene. Gi dem tilbakemelding på de eventuelle spørsmål og problemstillinger som de måtte reise. Og kanskje kan vi faktisk gjøre det slik at vi kan legge opp til vurderings- og eksamensformer som faktisk gjør at studentene bruker mer tid på sine undervisnings- og læringsaktiviteter enn hva som er tilfellet i dag. Men skal vi få til det, så må vi også faktisk ramme inn undervisningen og vurderingsformene av høye faglige mål. La oss se på noen funksjoner som eksamen kan ha i høyere utdanning, historisk sett, men kanskje også i et framtidsrettet perspektiv. Det er en kjensgjerning at eksamen i våre dager ofte blir sett på som det skjulte pensum, som hidden curriculum. Med det menes at studentene ikke alltid er opptatt av hva som faktisk står på studieplanen. Det de er opptatt av i sine studier, det er på en måte hvordan testes kunnskapen til eksamen. Og da er det jo en viktig formål for lærere, for undervisere og for de som er ansvarlig for studieprogrammet å lage eksamensordninger som faktisk tester det vi ønsker at studentene skal kunne. Og da må vi faktisk begynne å tenke, kan vi skape bedre koblinger til de læringsmålene som eksisterer i studieprogrammene? Kan vi for eksempel prøve å få til å teste ulik type kompetanse? Ved universiteter og høyskoler og innen mer akademiske fag, så ser vi jo gjerne at det er kunnskapsdimensjonen som testes veldig ofte. Spørsmålet er, kan vi bruke eksamen også til å teste andre typer ting? Ferdigheter? Mer generisk kompetanse, er det mulig å få til. Så et av poengene våre, det er at eksamen faktisk kan være en læringsprosess. Men skal vi få til dette, så må vi begynne å tenke nytt om balansen mellom såkalt formativ og summativ evaluering. I våre dager så tenker man jo strengt tatt på eksamen mer som en summativ vurdering. Det er en testing av kunnskap. Og tilbakemeldingssløyfen er jo ofte fraværende. Samtidig så vet vi at studentene lærer veldig mye av denne type tilbakemeldinger. Så er det mulig å tenke seg å finne en bedre balanse her mellom formativ og summativ vurdering. Studentene jobber jo som sagt ikke så veldig mye med studiene. Og de er et potensiale til å faktisk få dem til å jobbe enda mer. En måte å få til det på er å kanskje tydeliggjøre evalueringskriteriene og bruke evalueringskriteriene mer bevisst i undervisningen. Hvis studentene faktisk er interessert i om å stille deg spørsmål om er det slik at vi får dette til eksamen, så er det jo faktisk veldig lurt å svare ja på den type spørsmål. Men da må vi også tenke gjennom hva er det jeg ønsker at studentene faktisk skal kunne. Et annet problem i norsk høyere utdanning er jo at denne oppsplittingen av fagene i mindre moduler og emner også har gjort det vanskeligere for studentene kanskje å skape oversikt og skape en helhet. Hvordan henger alle disse forskjellige kunnskapsbitene sammen? Her kan også eksamen faktisk ha betydning. Kanskje er det mulig å tenke seg at vi lager vurderings- og eksamensforminger eksamensordninger som faktisk er gjennomgående, som tester kunnskap på tvers av fag og emner, og slik at man faktisk oppnår en større grad av samlet kompetanse hos de studentene som går på et studieprogram. For de av oss som ønsker å gjøre noe med eksamen, så hører man av og til at ja, jeg har lyst til å gjøre noe med dette, men det eksisterer så mange regler og forordninger som vanskeliggjør faktisk endringer i sektoren. La oss ta en kikk på hva faktisk reglene gir oss lov til.
Hvis vi går til lov om universiteter og høyskoler, som er da den gjeldende loven for høyere utdanning, så kan vi egentlig lese at når det gjelder eksamen og sensur, jo, da handler dette om at studentenes kunnskaper og ferdigheter skal prøves, og de skal prøves på en såkalt upartisk, faglig betryggende måte. Og det skal sikre et faglig nivå. Men det er stort sett egentlig alt som står i det nasjonale lovverket omkring eksamen. Det som kanskje er viktig å tenke på er at det skal være et eksternt innslag i eksamineringen også. Men når man ser på eksamensordningen i Norge, så gir det lærestedene en veldig, veldig stor grad av frihet i hvordan de ønsker å legge opp dette. Så loven gir da styrene ved universiteter og høyskoler store frihetsgrader i hvordan man faktisk ønsker å legge opp eksamen og vurderingsordningene. Nå er jo da disse ordningene ganske forskjellige fra ulike universiteter og høyskoler, men en gjennomgang av reglementet viser jo at man faktisk har veldig, veldig stor grad av frihet. På denne sliden her ved siden av meg så ser dere faktisk hva reglene er for Universitetet i Oslo, bare som et eksempel. Så hva gir reglene oss lov til å gjøre ved Universitetet i Oslo? Vel, strengt tatt så gir de oss lov til å gjøre nesten hva som helst. Hvis man ser på lista ved siden av meg, så ser man at man kan ha individuelle prøver, man kan ha gruppeeksamen, man kan drive med ulike typer deltagelse som en slags form for vurdering, man kan ha praktiske prøver, avlegge rapporter, ja faktisk kan man organisere konferanser som faktisk kan ses på som en del av eksamensordningene. Så regelverket gir oss faktisk ganske store frihetsgrader i å tenke nytt omkring høyere utdanning.